Ja. Da fortsetter vi litt notat 4. Går litt videre i kapittel 10. Så vi har jobbet kanskje mest med tester som går på en forventningsverdi, en my. Og vi skal bare samle og sette opp det i et skikkelig generelt oppsett, sånn at vi får det på plass. Så det... Skal vi se. Ja. Så det er hypoteser da, som går på en my-parameter. Nullhypotesen, typisk av denne formen her. Og alternativet, enten en ensidig eller en tosidig ulikhet av den typen der. Så det vi skal frem til nå, det er noe som kalles for en t-test. Det bygger på teori fra kapittel 8 som sier at hvis vi nå tar en eller annen populasjon, tar et utvalg fra den og ser på x-strek minus my delt på s over roten av n, så vil dette bli t-fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Og så kommer det lille tilleggsmomentet her, når vi driver og tester hypoteser. Da får vi jo lov til å si at H0 er sann. Det vil si vi kan sette my lik en konkret verdi, så den kan være for eksempel 20. Og det lille trikset der sånn, det er jo det som gjør at vi klarer å beregne en t-observert verdi. Ut fra antakelsen at H0 er sånn. Så bare legg merke til den lille forskjellen her sånn. Når jeg setter opp T på den formen her sånn, så står det en ukjent parameter her sånn. Dette vil alltid være T-fordelt. Men dette inneholder jo ikke my null. Så dette her kan jeg ikke beregne i utgangspunktet hvis jeg ikke kjenner verdien på my. Hvis jeg får lov til å si at H0 er sånn, så kan jeg si at my er 20. Så da står det 20 der. Dermed kan alt dette beregnes. Så det er en lille forskjell, men det er sånn det fungerer når vi gjør en test. Da sier vi jo at H0 er sann. Ok, så det er et lite moment å legge merke til. Så dette betyr at vi, når vi regner H0 sann, så kan vi se på T en der sånn. Og så får vi da en eller annen T-fordeling, og de ser jo som kjent ut mer eller mindre akkurat som normalfordeling. Bare at det er litt mer strekt ut sånn her. Så vi får da forkastningsregler som inneholder det vi kalte for fraktiler fra T-fordeling. Så det er da enten for en ensidig test så kan det være en sånn T-alfa her sånn. Hvis dette er sannsynlig et alfa. Med da n minus 1 frihetsgrader. For en tosidig test så vil det alltid bli pluss minus t alfa halve, som er kritiske grenser. Så for å unngå å dra gjennom på en måte hele argumentasjonen der igjen, så bare oppsummerer vi her nå hvordan dette arter seg. Så her har du en hel kokebok for å gjøre en test som angjelder en ny parameter. Så her ser jeg at jeg har vært litt inkonsistent, hvis vi kan si det. Her bruker jeg den andre versjonen av nullhypotesen ved at
har en ulikhet her også. Men det spiller altså ingen rolle. Da kunne like gjerne stått mye lik mye null her. Så her ser dere form 1, 2 eller 3. Det vil alltid være en av de tre formene. Og kritiske verdier i forhold til T observert da angitt her så. Så vi så vel i oppgavene fra altså som jeg gjorde sist fredag så var det i hvert fall to oppgaver hvor vi på en måte brukte dette her kanskje litt ja forut for vår tid, men det var sånn det var angitt i oppgavene. Så bare kommentarer her. Dette her en av de som standard statistiske testene. Den kalles for en ett utvalgs T-test, fordi vi har ja, vi har en populasjon, vi ser på ett utvalg, og vi har en my parameter. Hvis dere husker dette med T-fordeling, det kommer jo spesielt inn når vi hadde små utvalg. Det store utvalg, så kan vi alltid klare oss med en slags normal tilnærmelse for hele T-observatoren. Men hvis n liten, så må vi bruke T-fordeling på den der. Og vi må i tillegg anta at enkeltdataene normalfordelte, så det en litt begrensende betingelse dette her sånn. Så dere vil se kanskje ofte i eksempler og sånt at hvis n stor så en t-fordeling med n minus frihetsgrader den blir veldig lik n 0 1 så det betyr at sett alfa halve for eksempel blir tilnærmet lik t alfa halve så da blir det i praksis veldig liten forskjell om du da tenker deg en T-fordeling eller en normal, standard normal for testobservatet. Og noen ganger vil jeg se at man skriver en Z lik bare for samme observatoren så skriver man Z ja. Og Z liksom standard navnet for en standard normal. Så disse, ja disse blandes litt. Men for små utvalg, alltid bruke T-fordeling. Så da tar vi et eksempel på dette her nå. Kan vi se, vi kan vel kanskje ta dette vekk. Ja, så her et varehus, en lagerstyringsmodell. Og det ligger i denne modellen her tydeligvis som en parameter da, ukentlig salg av et eller annet produkt, det varierer, men det her altså i gjennomsnitt og forventet verdi lik 82. Og innkjøpssjefen her, Gina Tonic, hun tror at kanskje dette tallet litt lavt, men hun vil ikke endre denne modellen her før hun har på en måte en slags statistisk evidens for det da. Så de vil se på data og så prøve å se på en test av passende hypoteser her sånn. Da det naturlig at nullhypotesen blir at modellen riktig, mens alternativet blir i retning av Tonics mistanke her. Den blir mye større enn 82. Og vi vil gjerne bruke den klassiske 0,05 som signifikansnivå. Og så ser vi på data for 22 uker som fremkommer sånn som dette her.
Her ser vi jo noen ganger over 82, noen ganger under. Og så det regnet ut et gjennomsnitt og et standardavvik her sånn. Og så skal vi prøve å konkludere ut fra det. Men før vi ser på dataen her sånn, la oss sette opp hvordan blir kritisk verdi og sånt her. Det lønner seg ofte kanskje å gjøre det før dere ser på resultatet av undersøkelsen. Så testen kan alltid settes opp på forhånd. Og da skal vi jo observere til slutt en t, ikke sant? Som x minus 20, nei ikke 20, x minus 82. Delt på s over roten av 1. Og her ser du at jeg setter en konkret mynullverdien. Og så skal jeg beregne dette. Og hvis h0 sann, så skal jo dette være t-fordelt med 21 frihetsgrader. Ok, så vi må bestemme oss hva blir kritisk retning her sånn. Hvilken retning på t det som gir oss grunn til å tro på HA? Og da lønner det seg kanskje ofte å se på x-skala først. Så her sitter verdien 82, som i modellens, eller i utgangspunktet. Og alternativ sier at my større enn dette her sånn. Så da det vel klart at vi må observere x-strek et stykke over her sånn, før vi begynner å tro på den fremfor denne her. Så det smitter da over til t-skala. Hvis x-strek større enn 82, så også t større enn 0. Så vi vil observere noe som i den retningen der sånn. Så det bare bestemmer. Ja, det betyr at jeg må ta t alfa her da som kritisk verdi. Så sier jeg at forkastningsområdet over det. Det fremkommer på samme måte av den kokeboka som står litt foran dette. Og jeg må bruke 21 frihetsgrader her sånn. Så uten å se data i deltatt, så kan jeg se eksakt hva som skal bli forkastningskriteriet. Det blir t obs større enn t005 med 21 frihetsgrader. Så la oss gå, vi kan se på tabellen fra boka, hvordan vi bare som en repetisjon. Tabell, det tabell 8 i boka. Så her står disse T-alfaene for ulike frihetsgrader. Her 21 frihetsgrader, og T-005 1,72. Så her kan vi bare legge merke til, hvis vi hadde brukt standard normal som tilnærmelse her, så skulle vi tatt Z0,05. Og den begynner dere snart å huske hva det er 1,64. Cirka. Så der ser dere hvor mye vi bommer hvis vi nå bruker normal tilnærmelse. Det jo ikke helt ulikt, men det fortsatt litt for mye til at vi ønsker å ta den. Marginen der som feil. Hvis vi går opp nå til 30 frihetsgrader her, så kommer vi ned på 1,69 og noe. Da begynner man liksom å akseptere det avviket.
Det jo bare en konvensjon når man sier at det nært nok. Men vi skal bruke den her nå. Tilbake til eksempelet. Ja, jeg påstår i foilen her at jeg har funnet verdien 1,71, men ja, det var mulig at det var en avrunding der som gikk galt. Men vi i dette området her i hvert fall. Så setter vi oss ned og ser på dataene. Her var x-strek 89,22, så den var faktisk oppi her et eller annet sted. Var det langt nok opp? Ja, det må vi finne ut ved å regne ut hele T-observatoren, så da må vi putte inn den og standardavviket. Og der står det en trykkfeil. Her skal det stå kvadratroten av 22. Selvfølgelig, her står det S over roten av 22. Og da håper jeg at det tallet der riktig. La oss sjekke det. Dette det som skal være T-obs. Vi tar en kontrollregning på det. Da bare skriver jeg her igjen. 89,22 minus 82. Og så må jeg huske denne datamaskinen. Snakker norsk. Ja. Vi kan gjøre det sånn. Det var 10,29. Det ser greit ut. Så jeg har regnet med kvadratroten her, men det kom da ikke med i formelen i notatene, så putt på en liten kvadratrot på den, så blir det helt riktig. Og svaret stemmer 3,29. Så det jo da langt oppi her. Klar forkasting av H0-hypotesen og sterk indikasjon på at denne parameterverdien som ligger i modellen der er feil. Så det vel i disse oppgavene til neste uke, eller som egentlig til denne uke, men som dere skal levere neste uke, så det også eksempler på dette her, så dere får øvelse på det. Så da har vi fått med oss to av de grunnleggende testene. Det binomisk. Ja, jeg kaller det for binomisk test. Det vil si for en p-parameter, en andel i en populasjon, og t-test for en enkelt forventningsverdi my. Og nå har vi gjort disse her på den måten at vi har gjort det teoretisk på en måte, når vi får oppgitt for eksempel p hat og n eller x strek standardavvik og n, og så vet vi hvordan vi regner sammen en testobservator, enten da denne p hat minus p0 over kvadratroten av noe stygt, eller
x strek minus my null delt på s over roten av n, som testobservatoren I de to tilfellene. Så. Den här ledningen ikke helt samarbeidsvillig. Så det vi gjør nå, det å se litt mer praktisk. Hva gjør vi når vi sitter der med bare en bunch med data I Excel? Hvordan starter vi opp og kommer frem til disse tingene her? Så det finnes ikke noe ferdigbygd I standard Excel, og heller ikke I dette dataanalysetillegget, så finnes det noe funksjon for disse testene her, sånn, men vi klarer å legge inn disse formlene her selv, og så vet vi jo hvordan vi regner ut disse nøkkeltallene etter hvert. Men vi kan se litt på det. Det første da en binomisk test. Vi tenker også at vi har data, det 120 bedrifter fra Møre og Romsdal, og så de klassifisert ut fra om de faktisk har eksportinntekter eller bare har salg I Norge. Så du vil se I Excel filen så vil det være en variabel, jeg husker ikke hva variabelen heter nå, men den vil inneholde bare data som enten en E eller en N. Og N betyr at de selger bare I Norge, E betyr at de har eksportinntekter. Og man interessert I andelen. Man tenker seg at man skal studere hele mengden av bedrifter I Møre og Romsdal, men man har bare dette utvalget på 120. Og så man interessert I andelen P, andelen P som har eksportinntekter I hele fylket. Så vi kan bruke Excel nå til å regne et konfidensintervall for P, og også teste, teste hypotesen P større enn 20, står det. Så da sier vi at H0 P lik 0,20. H1 sier større enn 0,20. Og vi skal ha signifikansnivå 0,05. Så det vi må regne ut da, ut fra den kolonnen her med tall, eller med bare symboler E og N, det jo andelen P-hatt av E-er oppi dette her sånn. Og vi må klare å finne N. Det vanligvis ikke så vanskelig. Og så må vi klare å finne verdier for Z-alf, eller Z-a her da, Z-alf. Så jeg regner med at kanskje noen av dere bruker norsk Excel, og da vil noen av disse funksjonene her se litt annerledes ut. Og så har de I tillegg da oppdatert litt grann I Excel, så det kan bli en liten oppgave for dere å få dette til å funke helt riktig, men alle disse funksjonene skal ligge også I nye Excel på engelsk, da, som for historiske årsaker. Skal vi se litt når vi starter med Excel, hvordan det ser ut. Så denne funksjonen her, som heter count A, den teller bare opp antall I det segmentet der sånn, som, hvor det står noen ting. Så hvis det tomme celler her sånn, så blir det ikke talt med, men den teller da hvor mange som registrert med en E eller en N, eller noe annet for den der. Hvis det skulle være tall her, så det faktisk en annen funksjon som må brukes, da må det hette count. Men du finner da, som det var opplyst her, at N 120. Litt mer teknisk. For å finne p-hat så må du klare å telle opp hvor mange av disse det som en E.
Da har det noe som heter count if på engelsk. Så jeg gir kolonnen der, og så setter jeg bare hva den skal telle. Altså en e. Og så viser det seg at det 28 e'er blant de 120 registrerte. Og dermed kan vi enkelt med Excel finne at andelen e'er 0,23 cirka. Og disse tingene fra normalfordeling, det har vi vel også sett på noe tidligere, hvordan vi regner det i Excel. Ja, Excel har en funksjon som disse er forandret navn på nå, så vi kan se hvordan dette ser ut, men det som vi skriver som Z0, 0025, det kutter da selvfølgelig av 0,975 sannsynlighet på den siden. Og i Excel så heter det da, ja, nå heter det norm.s.inv, og så dette her igjen, 0,975. Så la oss se på Excel-filen her. Denne filen ligger også på fronter, så dere kan finne den der og leke med den hvis dere vil. Her står count A. Jeg kan prøve å bare skrive her nå hvis jeg begynner å skrive count. Ja. Disse heter tydeligvis det samme fortsatt på engelsk. På norsk heter den vel tell A eller noe sånt da. Det, jeg tror også hvis dere åpner dette regnearket i en norskspråklig office-setting, så kommer den til å oversette alle navnene automatisk. Noe som veldig forvirrende for meg, som bare kan de engelske. Den passer bra kanskje for dere. Så den grej. Her står count if. Den teller opp hvor mange e'er er det blant disse her. Så jeg finner 28. Og så det som jeg kaller for p-hat her, det jo da den andelen der. Og det en enkel formel som bare deler disse to cellene på hverandre. 28 delt på 120. Den der Z0025, den har nå fått et nytt navn, så hvis jeg begynner å skrive lik norm her, så får jeg noen forslag. Så nå skal det være norm.sinv. Det heter sannsynligvis det samme på norsk. Hvis jeg nå skriver 0,975 her. Venter, og så var det da disse, ja. Så på engelsk er det vanlig å bruke et punktum som decimaltegn, men denne PC-en her vil tydeligvis ha et komma, så derfor får jeg alle disse feilmeldingene. Og så kom det to tall i stedet for et femtall, så ja. Så der ser du at du har den med litt flere decimaler, men det blir da 1,96, ganske perfekt. Ok, her står det en litt stygg formel. Det nedre grense i konfidensintervall. Det vet vi p hat minus z 0,0025, så ganger kvadratroten av p-hat, ganger 1 minus p-hat, delt på n. Så det ikke noe sak å lage det i Excel. Vi må passe litt på her. Jeg ser at jeg har låst av alle referansene, så når jeg skal lage øvre grense, så bare kopierer jeg den formelen. Jeg bruker de samme cellene, men jeg bare skifter fra minus til pluss. Så den formelen der, den bare kopiert herfra. Jeg kan godt gjøre det nå. Copy, og så paste.
Og ser at det står det samme, men det var ikke det jeg skulle ha. Jeg skal ha en pluss for øvre grense, så hvis jeg setter en pluss der, så får jeg øvre grense. Så det intervallet det går fra cirka 0,16 opp til 0,31 pH her cirka 0,23 og så husker jeg at den verdien fra nullhypotesen, som vi gjerne kaller for P0, den sitter nå her. Okay. Så vi har konfidensintervallet der. Ut fra hvordan vi tenkte med tester og konfidensintervall, så ser vi allerede at det ikke noen sjans her for å kunne forkaste nullhypotesen. Fordi at den påståtte p eller påståtte verdien her sånn, den ligger jo ganske midt i konfidensintervallet. Så dataene har ingen mulighet for å utelukke at dette her er sant. Men bare for ordens skyld, la oss regne ut eller la oss gjøre testen også. Da må vi komme opp med en testobservator. Og det var da Z, som var pH minus P0, delt på kvadratroten, og nå skal vi ha P0 inni her. Og så kvadratrot, og så delt på N. Og så husker vi at denne ble standard normalfordelt hvis H0 var sann, så vi kommer til å få på grunn av retningen på alternativhypotesen, som jeg skulle passe på å skrive HA. Så blir det Z0,05, det altså 1,64 cirka, som blir kritisk verdi her. Sånn. Så vi forkaster hvis vi bare observerer Z over dette her. Men ok, her står P0, 0,20. Her står Z, ups. Det er en formel som bare tar hensyn til pH selvfølgelig, N og P0 her sånn. Så den kombinerer det og regner ut dette uttrykket her sånn og får over tallet 0,9. Ja, hvor det? Jo, det blir nedi her. Og det ligger ikke i forkastningsområdet, så vi beholder H0. Så det sier oss på en måte det samme som konfidensintervall. Så det var en binomisk test med Excel. Det er kanskje mest interessante er bare hvordan vi teller opp og finner andeler og sånt. Alt det andre er jo bare å regne ut de riktige formlene, og det blir bare å kombinere disse cellene her. Ja. Vi ser også på T-test. En ett utvalgt t-test. Hvordan gjør det med Excel? Ja. Så hva er det vi trenger for noe egentlig? T-test. Da ser H0 ut som my lik en eller annen my 0 og H1 my
forskjellig fra mye null eller en ensidig ulikhet. Så vi trenger selvfølgelig tallet mye null. Og så har vi data. En variabel med data nedover sånn her. Så vi skal se på, vi må se på testobservatoren som har x strek minus mye null delt på s over roten av n. Så vi trenger utvalgsstørrelse. Vi trenger standardavvik. Nei, vi forventer gjennomsnitt og standardavvik i utvalget. Og så trenger vi disse t alfa eller t alfa halve verdiene. Så hvis vi ikke gidder å kikke opp i tabellen, så går det an å få tvunget Excel til å regne ut disse her også. Nå skal vi være litt forsiktig med Excel her, fordi at det er ikke konsistent hvordan disse funksjonene gir svar, faktisk. Dere kan se litt på det, men... Det en funksjon da, som heter t-inv. Skulle tro at den virker akkurat som norms-inv, at den gir inverset til sannsynlighetsfordelingen. Men det gjør den da ikke. Hvis du skriver tinv a og så antall frihetsgrader, så skulle vi normalt få tilbake t-a for den riktige frihetsgraden, men du får altså t-alfa halve. Däremot så ger norms in den riktiga värdien baserat på den a du putter in. Så det betyder att man liksom, när man startar upp med detta i alla fall så måste man kanske checka dessa tabellerna oavsett för att vara säker. Okej. Så vi ser på ett konkret exempel. Här har en containerhamn. Det ligner veldig på noe fra en foregående oppgave. Ja, den ligner også veldig på eksempler fra Gina Tonic tidligere her. Det er i hvert fall en sånn planleggingsmodell igjen. Og man tror at transporttiden har forventet verdi 80. Men så sier de at nå er det blitt mer trafikk i havnen, så vi tror at den gamle verdien her, den er faktisk ikke riktig lenger. Så man tror alternativt at mye har økt. Så vi får 50 observasjoner da, fra denne transporttiden, så skal du finne 95% konfidensintervall. Og så vil vi teste disse hypotesene her. Og nå står det signifikansnivå 0,01 av en eller annen grunn, men det får vi bare ta til etterretning. Så da må vi se konfidensintervallet først, da. La oss bare skrive her. Det skal være x strek pluss minus t alfa halve. 49 frihetsgrader ganger s over roten av n. Hvis vi bruker t-fordeling, vi kunne da selvfølgelig bruke et normal tilnærmelse, siden vi har relativt stort utvalg, da vil det stå z alfa halve. Men la oss se hvordan vi bruker disse t-tingene. Ok. Så det er konfidensintervallet. For testen. Hva blir kritisk verdi der? Du kommer til å observere
testobservatoren kommer til å se sånn her ut. X strek minus my 0, 80, delt på s over roten av 1. Hva blir kritisk retning her? Jo, det blir oppover. Vi vil gjerne se en stor verdi på x strek før vi forkaster h 0. Det vil si en stor verdi på t. Så for t så vil jeg se en verdi litt oppover her, og denne kommer til å bestemme kritisk grense. Så det blir nøyaktig t 0, 0, 1 med 49 frihetsgrader. Så la oss se hva Excel kan gjøre her nå. Så her står dataene nedover en kolonne her sånn. Så det er det du starter med. Egentlig har du bare disse tallene her sånn. Og så må du regne litt på tingene. Så x-bar, det er selvfølgelig, kan du regne ut med average. S. Der er det nå en ny funksjon som heter stdev.s, og den .s betyr at det er for et sample. Så den deler på n minus 1. Her har jeg satt alfa 0,05 for konfidensintervall, n er 50. Og t alfa halve. Da ser du at jeg setter inn bare t inv. Og så referanse til cellen hvor det står 0,05, og så referanse til... Ja. Her står det 50, så det står 50 minus 1, altså 49. Og dette her er nå t 0025, 49 frihetsgrader. Så det er denne jeg skal bruke i konfidensintervallet her sånn. Okay, så da blir det nedre grense her sånn, det blir på samme vis, du bare koker sammen de ingrediensene som skal være med her. X strek pluss, altså nedre grense blir x strek minus t alfa halve s over roten av 1. Det blir en sånn formel med låste celler, kopier ned og så bare skift til en pluss. Så får du et intervall fra 84 til 84,6 til 92,1. Signifikansnivå på testen, det skal altså være 0,01. Så den kritiske t-verdien. Det skal være den der. T001 med 49 frihetsgrader. Den må vi angi i hvert fall i den gamle formen på Excel, som det er dette som gjør det veldig kryptisk. Du må også sette 0,02, det er dobbelt av den der, og så riktig antall frihetsgrader. Da får du noe sånn som 240. Så t kritisk blir her slik. My 0, den påståtte verdien fra nullhypotesen er 80, og t observert er en formel 1 som bare regner ut dette her sånn, og kommer ut med, hva det nå var, 4,49. Det er i hvert fall langt over t observert. Så... Ja, så H0 forkastes her. Det er tydelig at disse gamle dataene som tyder på mye lik 80, de er ikke lenger gyldige. Så jeg har ikke rukket oss å oppgradere den der Excel-filmen, men dere kommer til å se, hvis dere nå begynner å skrive noen sånne formler her som involverer disse t-tingene, så står det nå t... dot inv, for eksempel.
Hvis jeg nå prøver å sette 0,05 der, og... Ja, 49 frihetsgrader for eksempel, så jeg sikker på at... Få på et riktig komma her. Så et semikolon der, så kanskje det virker. Da ser du at de har skiftet implementeringen av dette her i Excel, så nå gir den plutselig minus. Hvis du skriver sånn t.in alfa k, så får du nå plutselig minus t alfa med k frihetsgrader. Så du får den prosentilen eller fraktilen som sitter her nede. Så det ikke konsistent noen ting egentlig. Dette også ulikt hvordan det for normalfordelingen. Nå får du minus 1,67 på den her. Så du må være rett og slett litt forsiktig med t-fordelinger og Excel. Sjekk med tabellen inntil du sikker på hva Excel spytter ut. Så ja, moralen at egentlig alt kan løses med Excel, men du må bare vite litt hva du driver med. Så da gir vi oss her. Lille oppgaver til neste uke. Og mer testing neste onsdag.